Nå har jeg vært og genotypa en kalv, og hadde det vært elektronisk GS-merke, som det her, så kunne jeg ha lagt GS-prøva rett opp i prøvebegeret med etikett. Og det er fordi at med de elektroniske GS-merken så står opprinnelsesnummeret til kalven på prøverøret. Så det nummeret som står på øremerket her, det står også på prøverøret, og derfor er det enkelt for biobank å knytte GS-prøva til dyret. Men med de grønne GS-merken som er brukt frem til i dag, så står det jo et sånn GS-ID her, og det har ingenting med dyr å gjøre, og derfor er det veldig viktig at det fortsatt brukes linlåspåser med etikett, for på etiketten her så står nummeret på dyret med en strekkode. Og så ruller vi den sammen og putter den opp i prøvebegeret. Så er den klar til å sendes til biobank på Hamar.